Dyrevernere ber Stortinget skjerpe straffene for dyreplageri. Kritisk til at Høyesterett opprettholdt dom på 3 måneders fengsel for mannen som drepte hunden sin. Det er en stor skuffelse og et skikkelig tilbakeslag for alle som bryr seg om dyrs rettssikkerhet i Norge. Tyrkia forventer opp til 600 000 nye flyktninger over grensa fra Syria. Assad og russernes framstøt sender nye masser på flukt. Eventyrlig fiske for fabrikktrålere i nord. 5 uker på havet ga denne båten 35 millioner kroner i kassa. Det er godt å få penger på konto. Det er derfor han er på sjøen, for å tjene mest mulig. Christian Kjelling blir ny trener for Drammen, en håndballklubb i krise. Sier god kveld og velkommen til Dagsrevyen 21 med Norge i dag og sport. Ja, Dyrevernalliansen ber altså Stortinget skjerpe straffene mot dyreplageri. Dyrevernere er kritisk til dagens avgjørelse i Høyesterett som opprettholdt dommen på 3 måneders fengsel for mannen som drepte hunden Lukas. Lukas ble bundet til et betongrør og kastet i elva i Moss. Mannen som drepte hunden sommeren 2014 fikk i dag en rettskraftig dom mot seg. Høyesterett mente 90 dager i fengsel var en passende straff. Dette er en stor skuffelse og et skikkelig tilbakeslag for alle som bryr seg om dyrs rettssikkerhet. Dyrevernalliansen er ikke uventet uenige og vil nå gå til Stortinget og be dem skjerpe straffenivået i dyrevelferdsloven. Eller å innta kriterier i loven som binder retten i større grad enn hva som nå er tilfellet. Da Høyesterett satt av 3 timer til saken i slutten av januar, var det første gang de skulle behandle straffenivået i en dyrevelferdssak etter at det kom ny lov i 2010. Aktor ba om 10 måneder fengsel. I dag konkluderte altså Høyesterett på 90 dager. Selv om vi ikke fikk medhold i straffepåstanden, og vi mente at 10 måneders ubetinget fengsel var det riktige for å skape allmennprevensjon, altså hindre andre å begå den type straffbare handlinger, så er tross alt da 3 måneders ubetinget fengsel også en lengre fengselsstraff. Forsvareren forteller at mannen fortsatt angrer på det han har gjort. Han trodde den gang at dette var den mest humane måten å avlive hunden på. I dag er klienten hans fornøyd med dommen. Resultatet er jo i tråd med det som vi ønsket, så vi får vel kanskje si at den var gledelig sett med min klients øyne.